Når jeg var mye yngre, så hadde jeg skoer sånn uteplasseringsuke. Og jeg valgte å gå i en skomakke, for det så så spennende ut. Jeg heter Juan Jacobsen. Nils Jacobsen. Jeg fikk det norske navnet. Han fikk det spanske navnet. Skobaker. Det er å reparere sko og masse ting. Vesker og jakker og glidelåser og ja, alt mulig. Vi sier aldri nei til en kunde. Nå har jeg nettopp fått et par. Og der, de herrekoene. Nå skal jeg skifte nye flikker. Det er heller. Først skal vi til den gamle helen. Den er satt. Hvis jeg ikke får den, så slipper jeg den på slipeskiven. Ja, vi begynte her sånn 1978, så har vi etter hvert så utviklet oss da, litt bedre og bedre. Nå skal det være limet, og så skal det tørke noen minutter. Jeg er jo tvilling da, og han hadde samme interesse, så vi jobbet sammen da. Krangler kanskje 2 minutter, så er det over. Vi er tvillinger, så vi bare ser på oss, og vi skjønner jo hva han mener, hva han sier. Vi har også en telepati, heter det vel. Ok. Nå har vi seg tørka litt, så skal jeg feste disse på de damestøvlene her. Det er sånne varmelamper. Bare varme sånne litt. Så skal jeg presse dem etterpå. Nå de har tørka ganske lenge. Og så varmer de litt, bare litt opp, og da sitter det mye bedre. Begynner i midten, og så drar utover. Det er sånn pressemaskin. Ligger her. Bare presser noen sekunder. Jeg har hatt en kunde. Jeg har brukt skoene. Samme i 40 år, altså, kan du tenke deg. Jeg kan ikke skjønne hvorfor kjøper jeg ikke nye sko. Nei, de var så tørre. Så jeg lappet så mye på det, og hør der og hør der. Ja, han elsket de skoene. Og så skal det bli avkjørelse litt med kappelma. Så bare skjærer jeg den sånn. Sånn. Og nå skal jeg slipe den kanten som blir pen. Og så farge. Så er den ferdig. Hvilke sko er det folk kommer inn med mest? Det er alt mulig rart. Det er forskjellig hver dag det. Du vet aldri hva du får i morgen.